En liten info for denne lille episoden her, sånn. Det kommer ikke til å være så veldig lenge, men informasjonen er, hvis jeg sier juni, så er det PGA den, om jeg kommer til å lage noen video av den morsomme turen, det vet jeg ikke. Må jo sjekke an litt på det meste, egentlig. Også det med juni. Det blir juni og juli. For litt privat liv og litt sånn, ja, video og sånt. Filming igjen. Og da kommer jeg bare til å legge ut sånn vilkårlig episode. Sånn. Det var informasjon. Da setter vi i gang. Neimen. Oi, oi. Did someone call for a doctor? Doc, McCoy. Things could get hot around here. I've got a funny feeling about this. Are they in Stein? Time for a techie. Okay. Yeah. Okay, let's move. Rough. Nice. Hurry up. Vil det bli action? Ja. Der, sånn! Down there! Go on! What kind of job? Nei! Oh. Ok. Nei, det funket ikke så godt. Ok, da vet jeg det. Da kan vi fortsette. Han kommer der sånn. What kind of job? Han kommer der sånn. Ok. Ok, ok. Give me cover. What now? Men. Okay, let's move. Jeg tenkte på noe. Caramba! Men det jeg viser for det synkronisert. Men da kan ikke han eller han stå og se på. Det er eneste. Vamos! Forsenkes. Han kan kaste langt. Noe sånt nå. Eller, ja, noe sånt nå. Mens okay, let's John, move. Han kan kaste... noe sånt nå. Men... What kind of job? Doc, han kan kaste cirka så langt som Shankes kan. Men... Da får jeg slått ut begge to med ett kast, med Doc, mens med Shankes en om gangen. Men jeg tenkte altså på John og Shankes. Men hvor skal jeg få plassert John uten at det skal bli for langt unna? Ja, det er... Time for a techie! For disse to er sånn. Onwards and upwards. That's it then. Okay. Vantene. Okay. Okay, let's move.
onwards and upwards. Okay. Ma. And more. Längre bort. Well, now, let's see. Hurry up. Oh. Here goes. Tashon. This yay for the till. Andere. Yeah, yeah, for the till, my shankles and spine. Var ikke det en stein her sånn i stad? Ok. Extra save for sikkert skyld. Fikk slått ut den ene, men fikk ikke tatt den andre fyren da, så... Ja, ja. Let's go. Nei! Hæ? Hvem er det som kan se til den som hesten den ikke vann av? Er det deg? Ok, let's move. Nei, stemmer det. Jeg kan ikke benke Shankes og John Cooper sammen. De må... Først si... Nei, men... Glem det. Jeg skjønte det. Litt for tidlig, kanskje? Let's go. Onwards and upwards. Let's get going. Andere. Andere. Move home. Let's go. Move home. Home. Estamos aquí. Sorry, man. This is my life. Not a problem.
stämmer det. Caramba! Dammi passo. Yeah, yeah. Has anyone got a plan? Has anyone a plan? Eller vad nu sa för nu. Okay, let's move. Lep. Etto. Let's get going. En test för ett skor. We got here. Caramba! Okay, but what now? Vamos! Who's there? Dangerous place, this. Hombre! Adelante! Muy bueno. Muy bueno. What kind of job? Where do we go from here? Someone call for a doctor? I'm not sure about this. Time for a tequila. For sure. Time for a tequila. Where do we go from here? I'm not sure about this. Jeg må ha de to sammen. Ja. Takk. Hei.